damesyklist har altså hatt Lerkeby 6 ganger, men reiste seg, og nå kommer hun i mål på Lillehammer med sin lege Tobias Gjelledal. Fantastisk innsats, velkommen til mål. Hun har vært her flere ganger som medhjelper for den finske storsyklisten Pia Sundstedt. Nå er det hun som er i fokus. Hun sitter bak sin lege Tobias Gjelledal, og her kommer de med Wenche Stensvold. Velkommen Wenche som aktiv syklist i mål.